Året er 1940, og Norge er i krig. Allerede den første høsten startet strømmen av båtflyktninger over Nordsjøen. Denne trafikken, som etter hvert ble kalt for Englandsfarten, omfattet til sammen over 3.500 mennesker. De mest kjente rutene gikk i fiskebåter fra havner på Vestlandet over til Shetland. Men det finnes også en mer ukjent historie om nesten 100 sørlendinger som la ut på mye lengre strekninger, og i båter av en helt annen størrelse. Dette er Jarle, og dette er meg, Tony. Vi har utfordret oss selv på en rekke ekspedisjoner. Vi har vært våte, slitne og sultne, men noe reell fare har vi egentlig aldri utsatt oss for. Da vi hørte om englandsfarerne fra Sørlandet, ble vi umiddelbart nysgjerrige på hva det var som fikk dem til å ta så stor risiko. Og ideen om en ny ekspedisjon i sjekte over Nordsjøen ble født. Fra begynnelsen av så var det ikke den der krigshistorien, men da var det egentlig motet til å tørre og så krysse Nordsjøen opp en tresjekte. Så har jeg bestemt meg for at det må jeg gjøre en gang. Så slapp jeg det da, blant noen gode venner og så kamerater, og så var det i gang da. Spennende! Ja. Ja. Det må være den. Må være den. Med et mannskap på 4 skulle vi gjenskape en slik sjektetur over Nordsjøen. Men vi hadde ingen plan om å utsette oss for livsfare. Sikkerhet underveis var avgjørende, og mål for ekspedisjonen var denne gang mer enn bare selvrealisering. Det er jo ikke til å unngå at når en gjør sånne ting, så er jo en del av det handler jo om det er jo en egobit inne der også. Ellers hadde en jo ikke gjort det. Det er spennende, og det er gøy, men aller mest så håper jeg at vi kan få frem selve historien. Det er mitt mål, hovedmål med denne turen, og med det prosjektet vi holder på med nå. Jeg er veldig glad i utfordringer av forskjellige slag. Også er jeg veldig glad i prosessen fram mot målet, så det gleder jeg meg veldig til. Jeg gleder meg til å sette meg enda mer inn i historien. Og jeg gleder meg også til å faktisk være ute i Nordsjøen. Jeg håper også på forhånd og underveis at jeg klarer å så langt det er mulig å være en av de gutta som dro over. At jeg kan kjenne det litt i kroppen. I og med at Jarle og jeg kan mer om ekspedisjoner enn om historie, hadde vi behov for hjelp fra noen med kunnskap om båtene og menneskene som prosjektet vårt handlet om. Hos Arkivet Freds- og Menneskerettighetssenter i Kristiansand ble vi kjent med historiker Bjørn Tore Rosendal. Han ble en viktig støttespiller for oss gjennom hele prosessen. Det som dette prosjektet har bidratt mest til, det er å på en måte fargelegge og få litt mer informasjon knyttet til hver enkelt altså person, overfart. Både hva som skjedde under overfarten, men kanskje også hva som skjedde etterpå. Og vi gikk jo ut i media også for å få inn materiale, og det kom inn både fantastiske bilder, men også rapporter og brev fra de som dro over, som på en måte har gitt liv til disse historiene. Noen av de mest spesielle bildene fant vi i arkivet til Imperial War Museum. Sammen med et gammelt og slitt VHS-intervju gjort av Knut Sand Bakken i Flekkefjord, ga de oss et levende bilde av noen av utfordringene englandsfarerne hadde for 80 år siden. I august 1940 var den unge Rikard Berrefjord en sjømann uten hyre som fryktet å bli utkommandert på tyske handelsskip. Sammen med noen kompiser i samme situasjon skaffet han seg båt og planla en flukt over til England. Søndag så var jeg oppe da hos Olav Skarpenes og spurte om jeg kunne kjøpe noe bensin for det. Jeg visste det at han hadde funnet noe for tysker. Men da ble han så sint at da var jeg sikker på han er revet meg ut av huset. Det var vanskelig å få tak i drivstoff, særlig siden de måtte holde hemmelig hva de skulle bruke bensinen til. Men etterpå, da han fikk greie på det at vi hadde gått over til England, da sa far meg det at tåren rann på kinnet. Han kunne være så dum og ikke stole på meg at
at jeg skulle bruke det til noe viktig. Jeg hadde en episode i sjøen der han Gilbert Madsen, han ble hevet på sjøen. Det var nok så stor sjø, og han kom svømmende etterpå, men heldigvis han hadde spent til giret når han ble hevet ut. Så det motoren ruset, så det vi våknet alle. Fikk han opp i båten, fikk pakket han inn i noen seidugger som vi hadde. Den lille båten kjempet mot bølgene i flere dager. Ja, 4-5 dager. Ja. Jeg hadde opp han destroya ut i sjøen. Det var den britiske destroyeren HMS Kashmir som plukket opp det lille fartøyet ute på havet. Dette er dokumentert i en serie med unike bilder. Aksel Vadel hadde hovedansvaret i båten. Han var en erfaren kaptein med god kunnskap om navigasjon. For hver fjerde time satt han av posisjonen, og sommertid var det litt tilbake, og sommertid var det litt frem. Men du vet, vi trodde ikke det der. Men når vi kom ombord den destroyeren, så stemte det akkurat på grad. Og så han fikk det til det forstår ikke vi ennå. Det var mye som var vanskelig for oss også å forstå. Kanskje særlig motivasjonen som lå bak hver overfart. Altså, I Norge så var det snakk om sånn englandsfeber. Det tror jeg ikke vi kan snakke om på samme måte på Sørlandet. Det vi da ser her er at de som drar, det er menn. Menn som skal ut og kjempe for å bidra i motstanden. Det er ikke flyktninger sånn sett. Og vi ser jo så mange som kommer tilbake igjen også til Norge for å drive militær motstand i Norge. Våre venner ved arkivet har klart å finne fakta om 20 båter fra Agder som krysset Nordsjøen, med til sammen minst 95 personer ombord. 2 av båtene ble stoppet av fienden, 1 båt forsvant. Men det var faktisk 17 små sjekter som klarte å krysse Nordsjøen i all slags vær og uten noe form for sikkerhetsutstyr. Sjektene traff land på ulike steder langs kysten av Storbritannia. Så hva skulle vi ha som destinasjon for vår ferd? Også her ble Bjørn Tore Rosendal redningen. Han satte oss i kontakt med professor Peter Reed i Skottland. Peter har forsket på den lille skotske byen Buckie, som fikk tilnavnet Little Norway på grunn av alle de norske båtflyktningene som slo seg ned der. I Buckie var det norsk konsulat, sjømannskirke, skole og skipsverft. Kong Håkon besøkte til og med Buckie og nordmennene der i juli 1943. I'm very interested in big history in small places, and I think it's a remarkable story for a town of 8,000 people like Buckie to have taken in and welcomed Norwegians and Danes during the Second World War. Peter vet om flere mennesker i Buckie som har minner fra de norske båtflyktningene. We used to hear the boats coming in at night chugging, you know, they went chug, chug in the dark. They would escape from Norway. And then the police came with people and said, can you take them in? So my mother never refused anyone. So, at the end of the war, they made this, they think they made this at the shipyard and given to my grandmother to say thank you for having them stay there. And then she gave it to my mother and then to me. I Buckie finnes det også etterkommere etter nordmenn som slo seg ned og startet familie der. My name is Frank Alland Langnes. My father was Fridtjof Alland Langnes, and he came from Saroya in northern Norway. Med de sterke båndene mellom Norge og Buckie som bakteppe, bestemte vi oss for at denne lille skotske kystbyen skulle være målet for ekspedisjonen vår. Turen fra Kristiansand til Buckie har en distanse på drøye 400 nautiske mil,
og vi beregnet å bruke 3 til 4 dager over Nordsjøen. Jarle, kom og se her. Ja. Men så var det denne båten vår da. Du som skipperen, så skal Så kunne alt. Ja, det er jo båtbygging er jo et eget fag, altså. Det må jeg jo bare si. Så det er det noen som kan veldig mye bedre enn meg, men det ser ikke bra ut. Den bordgangen der ser ikke bra ut. Sjekta vår var bygget i 1937, omtrent identisk med de båtene som dro under krigen. Vi tenkte at det var et perfekt valg. Vi hadde lest om flere overfarter i slike båter, blant annet en svært så fargerik skildring skrevet av en ung kristiansander. Midt på dagen den 22. september 1941 la ei 22-fotsjekte ut fra Randesund. Båten var tungt lastet med drivstoff og utstyr. En av de unge mennene ombord var styrmann og telegrafist Finn Narvesen fra Kristiansand. Det var fint og varmt i været. Nesten for galt å forlate Sørlandet en sånn dag. 1:00 passerte vi i Kristiansand, og på havna der fikk vi det første sjokk. En tysk torpedobåt lå like i kurslinjen vår for sakte fart. Død og pine, tenkte vi. Nå gjelder det å se dum ut. Med seg i båten hadde de flere militære kart som de ville smugle over til England. Hver gang vi passerte en vaktbåt, var en av oss klar med seildukksekken som inneholdt de militære kartene, og var klar til å la de gå stille og rolig over rekka om de hadde gjort tegn til å stoppe oss. Da det var blitt nesten helt mørkt, satt vi kursen om til omtrent sydvest. Kyststripa forsvant nå mer og mer, og det var med blandede følelser vi så det siste av Norges kyst viskes vekk. Ut på ettermiddagen var sjøen vokst noe rent jævlig, og vi som styrte båten måtte passe på som en smed for å ikke kjøre både oss og båten faen i vold. Båten viste seg å være helt glimrende i sjø av denne sorten. Den tog de verste brottene som ei svane. Den natta som nå kom, var vel den verste jeg har opplevd noen gang. Til slutt la sjøen seg, men da kom tåka, og det var slutt på drivstoffet. Det var det. Hva pokker skulle vi nå gjøre? Seil hadde vi ikke. Vi fikk ut årene, men jøsse navn, det var som å ro på et slagskip. Kom nesten ikke av flekken. Plutselig hører vi en lyd, så vi holder på å ramle på halen. Det var en lydbøye utenfor innseilingen til Aberdeen de hørte. En siste gang sveivet de i gang motoren, som tøffet videre på bensinrestene i forgasseren. Like utenfor innseilingen til Aberdeen møtte de en skotsk fisketråler. I det vi klappet langs siden på han, stoppet motoren av seg selv. Dermed var det så slutt på bensin som det i det hele tatt kunne bli. Ikke en dråpe igjen av beholdningen vår. Hadde jeg ikke opplevd dette selv, ville jeg sagt det var en løgn. At allting passet sånn ut på håret, høres ut som et eventyr, og vel så det. Et svinehell kan man jo kalle det. Men jeg er ikke redd for å si at jeg er mest tilbøyelig til å tro at det var mer enn det. Sånn flaks hadde ikke vi tenkt å satse på, så i løpet av våren 2019 ga vi båten vår både tid og omsorg, og samtidig lærte vi masse om båtbygging. Skal vi bytte disse 3 bordene her, den, og da må alle naglene ut. Når vi sliter på innsida, slår de ut der. Bare trekker ut her på. Jeg skal være tilbake på sløyden på ungdomsskolen. Det er gøy. Med god hjelp av våre venner i Bragdøya kystlag skulle endelig sjekta flyte igjen. Vi ga henne navnet Fri 2, oppkalt etter en av sjektene fra Englandsfarten. Nå hadde vi ca. 1 år på å teste og gjøre både båt og mannskap klare. Det er første gang jeg entrer skuta vår. Der skjedde det. Der. Det er ikke bedre enn det her. Men så viste det seg altså at det kunne bli verre.
Allerede på første prøvetur fikk vi kjenne på naturkreftene da vi skulle krysse Kvåsefjorden mellom Kristiansand og Lillesand. Det var jo sjø der ute, det sto på da, men det var ikke mer enn jeg tenker at den båten må tåle. Hvis det er den vi skal over til England med, eller Skottland, så må den jo tåle den sjøen. Men det gjorde den jo ikke. Det ble en sprekk i kjølen på den som gjorde at roret skled ut, og så brakk det i sjøen der da, og da var jeg jo plutselig uten styring. Og det var egentlig et dårlig sted å miste styringa. Det er vel egentlig stort sett bare det som er bordpinnen og flagget. Da satt jeg rett og slett nede og justerte turtall og så vridning på propell. For med at vi dreiv utover samtidig som sjøen ville ha oss inn i fjellene. For jeg kunne ikke se, jeg satt jo nede i båten. Så Tony sa om vi skulle fram eller tilbake i forhold til de skjæra som var der da, som vi måtte skli forbi. Så det var jo en jobb som måtte gjøres der. Men det gikk jo bra. Da var Kåsen forsøkt og ikke forsøkt. Roret brakk jo, tvers av. Heldig å bli reddet av redningsselskapet som inngått avtale med de etter den båten der. Vi skal ta over til England. Vi dropper hele det tresjekteprosjektet. Litt vemodige måtte vi konkludere med at Fri 2 var bedre egnet for hyggelige tøffeturer i sommervær langs kysten. Den samme erfaringen gjorde vi med Fri 3, en tilsvarende sjekte fra 1951. Testuren endte med vant i anklene og full stopp øst for Risør. Sommer trevert altså, det er jo ikke bygget rent tyre i denne båten. Den tredje båten vi prøvde, Fri 4, var en nyere og litt mer robust sjekte som viste seg å tåle de nødvendige påkjenningene. Den fikk prøvd seg over Skagerrak i skikkelig ruskevær. Vi visste at det skulle bli dårlig vær, men at det skulle komme så tidlig med sterk sønnavind, opp i kuling og regn og høye bølger underveis, det hadde vi ikke regnet med at det skulle bli så tøft. Men på bakgrunn at det ble så tøft, så har vi gjort masse nyttige erfaringer til hovedturen vår som vi skal ha 9. april. Status nå har vi fått koronasmitte over landet og Europa og verden, som gjør at prosjektet vårt stor sannsynlighet blir utsatt. Så det vi har gjort, at vi har laget plan A, plan B og plan C. Plan A er jo å holde på planen og gå 9. april. Plan B er å skyve det til frigjøringsdagen, 8. mai. Plan C er å utsette det til august-september. Det er så langt vi har tenkt da. Men akkurat dette året holdt det faktisk ikke med en plan C. Da grensene endelig åpnet, og vi sakte men sikkert kunne begynne å sveive i gang prosjektet vårt, var det gått 2 år, og vi var kommet til våren 2022. I løpet av noen hektiske uker fikk vi båt, mannskap, utstyr og proviant på plass. Pannekakerøre er det viktigste på denne turen. Nok diesel og nok pannekakerøre. Med flesk. Med flesk. Vi hadde satt et værvindu som skulle være da fra 1. april til 17. mai. Og 1. april kom. Vi hadde fått tak i en god app som heter Windy, hvor vi kunne følge været, eller se hvordan været var i mange dager fremover. Og da blir man ganske låst til den appen flere ganger om dagen for å se hvordan været endrer seg. Jeg synes det er den verste perioden, når værvinduet åpner og du må sitte og vente.
Men endelig, midtveis i påskeferien, fikk vi værmeldingene vi ventet på. Nå det siste forberedelser for avreise til Skottland. Vi håper på ganske nøyaktig 3 døgn. Da har vi klart 5 knop i snitt. Så det planen. Men det kan gå 4 hvis været blir dårlig. Jeg veldig klar for turen. Nå har vi ventet i 2 år, så det skal bli godt å komme av gårde også. Det skal det. Skal vi ta imot? Jeg kjente på at det er nå det skjer. Dette så godt og så befriende. Vi har gjort de forberedelsene vi skal, og vi klare. Det ser veldig fint ut også. Det ses om en uke, cirka. Akkurat i det øyeblikket så tenkte jeg ikke så veldig mye på historie eller på noe annet enn at det var en sånn lettelse at nå en endelig i gang. Vi på vei, vi kan ikke snu, som De Lillos sier i sin sang. 71,5 timer igjen, Willy. Det ikke lenge det. Vi på mange treningsturer. Men jeg har ikke reflektert sånn over det som jeg har gjort når vi dro, for nå var vi på flukt. Og det gikk jo så sakte. Det går jo så sakte. Det 5 knop, det under 10 km i timen. Det jo sånn sneglefart. Og så skulle vi flykte. Heldigvis så klarte jeg å prøve å kjenne litt på kanskje et snev, et fnugg av hva de måtte ha kjent på da. For å minne oss om bakgrunnen for ekspedisjonen vår, la vi inn et lite stopp hos Ingrid Juel Mo i Ny-Hellesund. Nå ble jeg veldig rørt, altså. Ingrid har vokst opp i skyggen av minnet etter sin onkel Sven, som overlevde en strabasiøs ferd over Nordsjøen, men som omkom i en flyulykke senere i krigen. Historien hennes gjør inntrykk på oss alle. Jeg hadde jo skjønt et visst alvor av dette i forkant, men da gikk det sånn virkelig opp for meg at dette har en ordentlig stor betydning for andre mennesker som ikke direkte involvert i det prosjektet. Ha det! Første etappe langs kysten ble på mange måter en parademarsj, med god stemning ombord og hyggelige møter med lokale båtfolk. Hva serverer du til middag for noe i dag, da? Det joikaboller. Det rett og slett utrolig godt. Blommesyltetøy fra Hillesida. Så har jeg på en skive langt ut på havet. Heldigvis malte motoren som en katt, men noen små tekniske utfordringer fikk vi likevel. Ja, autopiloten vår, juksemiddelet, det har sluttet å funke. Det gikk varm, for det var mye sjø og mye antagelig, fordi han jobber for mye frem og tilbake. Han skulle holde kursen. Så jo elektrikeren koblet. Her har vi tatt ut med sikring, og den ser ikke bra ut. Nei, jobber hardt. Det å styre på gamle våpen, styre manuelt, da, det gjør at du hele tiden må være på. Så du sitter med kompasset der, og så sitter du med rorkulten her, og du må hele tiden korrigere for å holde kursen innom. Og når det mørkt, og du sitter sånn og du gynger litt i båten, og sånn, så blir du jo faktisk ganske sliten av det. Likevel hadde vi egentlig få utfordringer. Litt sjøsyke kjente noen av oss på, men ikke verre enn at tankene våre rett som det var gikk til våghalsene som la ut på denne turen under krigen. Jeg husker spesielt godt når vi kommer forbi Tregde og under broa over til Skjernøya. Så det en som blinker med en lommelykt på oss. Og begynner å vinke. Så han har jo da antagelig hørt om at vi var på vei og ville bare hilse og si hei. Jeg tenkte hvis det hadde vært under krigen, og det hadde vært en vaktpost eller noen ting sånt, hvorfor vi var ute og kjørte på kvelden da, så da hadde det vært andre boller. I slutten av juli 1941 forlot seilbåten Good Hope Kolbjørnsvik i Arendal med 6 mann ombord og kurs for Storbritannia. Det var frisk østlig bris med klart vær. Vi la oss til på Ryvingen og ventet på mørket, og ellers gjorde alt sjøklart.
Klokka 22:30 stakk vi til sjøs med England som mål. Og alt gikk bra hele natta. Vi kom 40 nautiske mil ut av landet, men på morgenen klokka 6 får vi øye på 2 tyske vaktskip. De kom rett etter oss, og vi skjønner at vi må gi opp. Alle sammen ble beordret ombord i det tyske skipet. Våre papirer ble tatt, og båten tatt. Vi havna i Kristiansand. Etter et par måneder i Kristiansand fengsel ble de overført til Møllergata 19 i Oslo. Der fikk de sin dom, før turen gikk videre til Akershus festning. Fengselsprest Dagfinn Hauge som møtte dem der, skildrer deres siste timer. Det er sørgelig med våre norske gutter som ble tatt på veien til England, og nå er de alle dømt til å skytes, uten en som fikk 4 års tukthus. Nå skal brevene hjem skrives. Mon de vet hvor meget det betyr for dem der hjemme, disse linjene. Klokken 4:30 kommer vakten, og vi må si farvel. Det er ikke usikre mennesker som rekker meg hånden. Jeg er sikker på det er en god mening med dette, slik faller avskjedsordene. Det synes ikke å være plass for noen tvil. Derfor går de trygge de siste tunge skrittene. Det var vel ikke veldig langt ifra at vi var midt imellom Norge og Skottland. Så var været så fint at det var helt vindstille, og sjøen lå helt speilblank utpå der. Da fant vi ut at dette er det perfekte stedet å legge ned en krans for de 321 menneskene som døde i forbindelse med Englandsfarten fra Norge. For mot, fred og frihet, aldri glemme. Jeg hadde jo sett for meg det øyeblikket sånn før vi reiste, at den kransen ble lagt ut, og så ville den bare forsvinne, kanskje et par brytende bølger over, og så var det øyeblikket over da. Men det som var at den kransen ble jo liggende og flyte tett ved båten, altså den flyttet seg ikke, og vi sto der helt stille, og det var jo flere minutter, i hvert fall føltes som det. Så det var et sterkt og et rørende øyeblikk, og vi fikk på en måte tatt inn alvoret da. Det blir jo en hverdag ombord også. Det er ganske raskt at vi kommer inn i de rutinene som vi hadde planlagt på forhånd. Det var jo da 4 timer på, 4 timer av. Vi spiser middag når vaktskiftene er. Vi spiser frokost når det er vaktskifter. Men så merker jeg også at vi blir jo trøttere og trøttere og mer slitne. Jeg prøvde å sette meg inn i situasjonen med å være ute i åpent hav så langt ifra land, uten noe som helst mulighet for oss å få hjelp hvis noe skjedde. Det må ha vært veldig spesielt. Men så, etter nesten 3 døgn i havet, begynte vi endelig å nærme oss målet. Natt til lørdag, 16. april, så sitter jeg på vakt og styrer. Og så har det begynt å bli litt dårlig vær, litt regn, litt mer sjø. Men så ser jeg et blink. Klokka 00:14 så vi første glimtet fra fyret på fastland i Skottland. Det var en utrolig god følelse. Nå er vi den mest usikre delen av overfarten unnagjort. Man tror hva de følte i 1940 og 1941 når de så land. Etter de strabasiøse turene de hadde over. Det må ha vært veldig sterkt.
Søndag 11. august 1940. Det verste av alt, det var å si farvel til mor. Kunne jeg, så skulle jeg ha gjort alt for å spare henne for sorg. Men dette i fedrelandet og flaggets tjeneste. Det var krigens første år, men mange var allerede lei av å sitte i uvirksomme hjemme. En kveld i august 1940 la de 3 unge kameratene Odd Kjell Starheim, Fridtjof Pedersen Kviljo og Alf Konrad Lindeberg ut fra Farsund i ei Grimstad-sjekte på 21 fot. De hadde Skottland som mål. Tirsdag 13. august. Klokka 23.30 satt vi kurs sydvest. Sjøen var smul, men vinden begynte å puste fra syd. Onsdag 14. august, klokka 14. Vinden nå økt til liten nordveststorm. Båten arbeider tungt, og blir stadig trua med å bli fylt. Klokka 16. Vi alle nå helt gjennomvåde, men det umulig å få på seg kjøreklede. Skifte med rortørn. Forsøke å holde varmen best mulig, og temperaturen gjenger ned. Torsdag 15. august, klokka 24. Sjøen, som nå gjenger hvit med kraftig brott, truer med å undergrave båten. Klokka 2. Det nå den største nødvendighet for oss å få av oss de våde klærne. Dette blir gjort en av ganger, med en meget vanskelighet, da vi blir slengt fra den ene stil den andre side. Klokka 16. Sjøen nå lagt seg betraktelig. Kursen settes rettvisende vest. Klokka 19 fikk vi kysten i sikte. Med full fart gikk vi inn. Akterhud var det norske flagg, rent og fint. Og forhud lå de grønnkledde skotske høgslettene, bada i gyldne stråler under solnedgangen. Det var taushet om bord. Alle 3 nøyd vi i stillhet den flotte stemning. Vi framme. Vi har klart det. Vi diskuterte jo litt når vi nærmet oss bøkket, altså hva vil skje her? Vi ante jo ikke. Vi visste jo at det antagelig ville være Peter Reed ville være der, og kanskje et par til, men vi visste jo ikke. Men når da kystvakta kommer og møter oss og vil eskortere oss inn, og i landsbyen før Bucky så kommer det ut noen sånne robåter med damer oppi, som ønsker oss velkommen og Hello Norway og sånn. Så skjønte vi at det var noe i gjære da, at det hadde satt i gang litt mer mobilisering enn vi hadde forestilt oss. Vi hadde jo kjørt etter den båten i en kvarters tid, tenker jeg, før vi kom inn i Bucky. Og det var veldig spesielt, og det var veldig fint å se at det var så mange som hadde engasjert seg med oss og ta turen ned til brygga og møte oss, og forsto jo det at det her betyr mye for mange folk i Bucky da. Så en måtte jo svelge et par ganger da, altså. Det var en sånn glede, og så egentlig litt overraskelse over at det var så mange der. Det jo over 100 mennesker som møter oss der, med norske flagg, med skotske flagg. Og vi blir tatt imot, og vi blir møtt av, altså vi får noen menneskemøter som jeg aldri hadde sett for meg at vi skulle få. Det jo barn og barnebarn av norske, eller etterkommere av nordmenn da, som kom dit under krigen. De har med seg gamle avisutklipp og forteller historier, og det sånn uvirkelig. Altså, jeg en del av dette her, tenkte jeg. Hva det de egentlig tenker og tror om oss? Jeg tror de tenker noe mer enn det vi for vi jo bare 4 gutter fra Sørlandet, liksom.
Det jeg sitter igjen med nå, etter at vi har gjennomført eller gjenskapt flukten, det er litt uforståelig at det gikk så bra med alle de båtene som satte ut fra Agderkysten. Det må ha vært vanvittig tøff reise for de både fysisk og mentalt. Folk jeg møtte i Bøkki, møtet vi hadde i Hellesund. Historien, at den er kommet fram, det er jo det som egentlig har vært den store drivkraften til det. Og så er det jo selvfølgelig den der egobiten, da, at det er gøy å oppleve og oppdage og lage sine egne ekspedisjoner, for det har ikke vært noen håndbok her, ikke sant? Den må vi lage selv, og da blir det spennende også å gjøre det. Og kanskje var det spenningen som drev englandsfarerne under krigen også. Kanskje tok eventyrlysten over for frykten et øyeblikk, da de satt der i båten, i nytt regntøy, og med et glimt av håp om å få gjøre en forskjell for kongen og fedrelandet.